Hello boys. Oi. Ny bane som åpner, eller den har åpnet, men den har åpningsdag om, hvilken dag er det der? 25. mai. 4 dager. Gaustar Frisbee Golf Klubb bane. Nice. Tror den skal være ganske eit. Teknisk bane. Er vi teknikere også? Absolutt. Men vi er TV-teknikere, ikke, ja, det er en del. Ikke disc golf-teknikere. Så det starter ganske heftig med, altså når vi spiller på Jørstad så er det jo, vi kan jo, eller? Ja, eller vi spiller ikke med all det der ræle her vi bare kaster. Men allerede her så har du Mando på hele utsida her. Var det asfalten eller nei, løpebanen? Nei, asfalten. Den står der. Ja. Jeg tror jeg bare prøver meg. Jeg har ikke lengde der, men... Å, klink utenfor. Nei. Ja, innenfor Mando! For! En laser i hvert fall. Skal du ta den til? Det er jo tross alt første høle. Oi da! Oi. Shank. Det la seg da, faktisk. Ja, ja, men da... Da tar vi den. Da tar vi den. Vi kan ta leoparden først. Åh, leoparden først da, siden den er mest streit. Ja. Men jeg har en litt understabil, den jeg også vil prøve. Sikte på han. Åh, den er fin, den. Ah. Nei. Men jo, den her fant jeg i baggen min. Shrike. Skal jeg helt ærlig, så vil jeg ikke bli veldig sånn der... Ja, da skal jeg kaste med min rock. Hva har jeg tenkt å kaste? Fordi vi kan egentlig ingenting. Vi kan ikke en dritt. Vi er bare her for å spille litt. Så det her er ikke kanalen hvis du skal være om disc golf? Hvis du skal lære om disc golf, så må du ikke se på oss. Nei. Vi er her for å kaste ut aggresjon. Åh. Jeg dro ut ryggen nesten, jeg. Åh. Den landet like langt da. Ja, men den er litt høyere. Men den er jo... Jeg tar den, den lå fint den. Men jeg kan jo egentlig spille fra leoparden. Eller vi begge spiller fra leoparden. Ja, faen sant det. Vi spiller pargolf. Yay! Fordi det er ny bane. Vi kunne sikkert gønna og fått bare sånn... Åh, nå skal vi se hvem som får den beste scoren. Men lavterskel disc golf. Lavterskel. Men skal vi spille av den første? Ja, vi spiller fra den første, tror jeg. Spiller fra den første, siden det var bare tok et testkast på den andre. Skal vi sjekke meteren, eller skal vi drite det? Nei, jeg tror ikke det var noe kjempe rekord noe uansett. Det var jo, hullet er jo 120 meter da. Jeg kan sjekke. Ja, fra leoparden da, siden det var første kast. 88 meter. Vi tar det. Vi bare parker den da. Og så ruller den. Nå er det opp til deg da. Ja. Legg det. Ja, legg det. Ja. Kunne ikke hatt mer flaks, vet du. Starte med en par da. Ja. Klink. Klink i kassa. La meg ta den, da. Ja, ja, ja. Faen, ivrig mann, altså. Ei. Har du med tusjen, forresten? Til senere. Tenk å ace på en bane som ikke har åpnet enda. Jomfru-acen. Oi. Og det er ganske tight. Tight liker vi. Faen, lang tid på jeg. De følte det vi vant til. Sånn. Oi da. Jeg tror du overtenkte det litt. Overtenkte litt. Tommel, eller? Åh, ja, ja. Det er høyt, da. Det er det. Men jeg tror jeg har en tommel på den høyden her. Sikta litt for langt. Åh! Oh, hva faen? Det kom seg over. Hva skjer nå? Det er sjukt. Ja, det er faktisk sjukt. Det må skje min først om den kom seg over. Ja. Men jeg vil tro det. Jo. Ja, Petter. Ja, ja, ja. Det her er jo klink burly, ikke? Jeg skal bare hente min først. Burly boy! Burly boy! Øy! Nei, hun vil spille som øy. Øy! Det er sånn, grunnen til at jeg kaster så mye tåmak på 50 meter, nei, på disse type hullene er jo fordi 50 meter er tåmaken min. Men, føler vi må gå litt i disc golf fashion og kaste litt mer ordentlig straight kast. Åh! Åh, det var veldig kort, men ja, jeg tok men... ikke så mye i innenfor. Oi! Tenk deg om det er fotballkamper og fotballtrening, skal folk drive og kaste disker der. Det er litt sånn, litt dårlig plassert, in my opinion, men ja, Jørstad rett til militærleir er ikke så mye bedre. Det blir din. Jørstad, før klokka 4, så driver du øvelse ute i skogen her, så kommer vi, ligger der og later som de er død, og skyter rødfis, og så kommer vi bare, hei. Det har jo skjedd flere ganger. Ja, faktisk. Ja! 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 Han med caddy i dag. Caddy. Åja, oh, wow. Hvor er den jævla platt? Der er den. Den er høy. Nei, hvis den holder seg. Spørsmålet er om du nesten skulle kaste en hyzer foran her. Skal vi gjøre det for Bant? Gjør det for Bant. Bant. Bant, Bant, Bant. Den er ikke så dum, altså. Så dum den gikk, fordi jeg mistet den for lenge siden. Ja, jeg er sånn. Nei, jo ikke. Jeg skulle hatt mer hyzer. Eller? Jeg sier. Jeg sier bare ja, faen. Ja. Og der, ja. Og du? Jeg er her. Det blir nok din. Ja. Da var det ikke så ille, fordi jeg trodde den gikk forbi inni der, liksom. Nei. Oi, sånn.
Oi da. Nei, det trillet. Ja, det er en lang putt, men... Oi! Oi, det var litt langt her, Petter. Nei, den her satt du. Ta de nå, ja. Yes! Der, men. Ja. Fem? Fem? Ja. En, to, tre, fire. Å, faen. Messi, Messi, Messi. Oi! Oi, du må for faen skutt. Jeg skulle egentlig skydde dit, men... Golasso. Par fem? Nei, par fem, så jeg. Par fem. Hull fem. Voldsomt med skogen her. Oh, yes. Og den er høy. Nei, det var jo ikke det jeg ville. Jeg går en enkel forehand her. Spill med naturen. Ikke parkert, men vi har en putt her i hvert fall. Den er finere. Legg den oppi! Den her ser jo et vild ut da. Den er så nydelig. Tror jeg er ganske bra. Oi, hva i... Oi. Det var jo et verre, nei. Se den da. Eagle? Åh. Oi! Jeg mistet den. Der kommer den. Nei, det hang igjen. Jeg var faktisk det beste. Ja. Oi. Oi, oi, oi. Oi, et sånt hull her er egentlig savnet. Ja, faktisk. Det var nesten, men jeg tror du hadde måka i tvella der. Jeg tror jeg måka i tvella. Jeg har litt lyst til å ta en... Vi teller med din, men... Ja, men vi går for MT. Jeg vil ta MT også. Oi, det er problemet med lange tidpet. Jeg vet ikke hva du skal gå med. Nei, den går jeg med. Sånn! Ta den tilbake. Kom, se. Oi! Hæ? Hva faen skjedde med den? Nei, det er sånn kvelingen. Nei, nå skal jeg vise hvorfor jeg langbeid har noe å si i diskoff. Let's dance. Ja, ja, ja. Den har potensialet. Hei. Bare ta i. Ja. Straka veien til øys. Ah, det gjør vondt. Nei. Nei. Åh, faen, Petter, vi skal til høyre. Ja. Oi da. Så vi skal tydeligvis opp der og så til høyre. Oi. Rar. Åh, den spratt litt langt inn, men... Roller? Nei! Karmer den... Rulla seg til andre siden av banen. Dette er jo en sånn rolig oppvarming, og så skogen, dette. Dette er veldig mellomsiktet av skogen og Jørsta. Ja, faktisk. Fy faen, Petter. Jeg tror den faen er parkert. Jeg tror faen det også. Ja, ja, ja. Rett på det. Han traff steinen som kurven står på. Ta hensyn til grusvei. Det er noe som går her mens jeg skal kaste dusk. Ja, men det er ikke folka vi skal ta hensyn til grusveien. Er det tomak her da? Det er liksom akkurat åpent nok til at det kan gå sånn, og så litt til høyre, og så kommer den tilbake. Men er det smart? Det kan du ta med advokaten min. Spør diskgolferen. Spør diskgolferen. Shout out diskgolferen. Nei, det var tommelen det. Det var tommelen, men jeg turte den masse. Ja, men jeg skulle jo kaste den for at den skulle gå andre veien. Det er sant. Da tenkte jeg helt feil, ja. Ja, ja. Jeg tok tommelen da. Jeg kan prøve. Tommelhawk. Tommelhawk. Jeg tror den er fin, altså. Nå tar vi min. Ja, da kan du gå for den. Jeg gjorde det. Nei. Ble det par da? Parterapi på trymme og petter. Parterapi. Hullet spilles med øy. Men hvor faen er øya? Ok, vi prøver oss. Det er en av de bedre backhandene du har hatt, Petter. Er det bounced. Oi. Den her så vi jo ikke da. Her kastet jeg disken din. Ok, jeg er i hvert fall ikke på øya. Det kan du bare... Der blir det drops on på oss. Nei, jeg ligger der. Hei. Men, se ned der. Ok, da vet vi det til neste gang. Jeg sa jo det også, gjorde jeg ikke det? Jeg vet ikke om jeg har lyst til å kaste noen av favorittdiskene, for jeg vet ikke hvordan det er her. Nei. Kastet en av de jeg bruker mest. My leopard. Oi. Ja. Vi var ikke forberedt på at dette skulle være ganske heftig. Nei, jeg vil ikke kalle den heftig. Men vi var greit uforberedte.
I hvert fall på det stupet. Ja, etter vi kom sekseren og utover, ja. Så har det vært ganske decent. Altså, vi leite etter et par disker, for vi jo ikke kjent her. Så. Oi, det pent, eller? Her er jo signaturen, da. Se her, da. Du treffer jo motorveien her, om du ikke passer på. Kaste over... Nei, det trippel manu, ja. Nå snakker vi diskholdfulle. Her vet jeg ikke hva jeg skal gjøre, ass. Oi, da! Åh! Det var nesten på veien, ja. Jeg ser den på veien. Ja. Det er dårlig, ass. Oi, kom da. Please. Den ligger på asfalten. Den ligger på asfalten. Den ligger på veien. Åja, ser. Ja, jeg tror det. Ja, da skal du bare slippe den her, ass. Ja, jeg kastet den veldig rolig. Det skal jo ikke en ting til. Nei. Den ligger på veien! Det er nesten, det er i veikanten. Ja, ok, jeg ser kurva herfra. Fordi det her må jo være OB. Ja, jeg vil tro det. Oi. Nei! Jeg vet, jeg skal bruke lengre tid, men... Ja. Gidit på pargolf. Spørsmålet om vi rekker dette før det blir mørkt. Og dette er et hull jeg kan like. Dette er veldig petterhull. Oi. Ja, ok da. Ja. Du ligger jo decent. Jeg var rett ned igjen. Stop rolling! Å, jeg merker jeg er sliten. Ja, den er parkert, så den kan du i hvert fall gå for den. Ser du hvor mørkt det blir? Åja. Åja. Nå er det for mørkt for rendefilter, så for dere som vet hva det er, det er you know if you know, you know. Den er oppe i den. I andre? Oppe i den andre. Jeg bare kast. Og kaste. Nå måker den rett i panna din. Oi, svingen. Ja, ja. Oi, sånn. Det er sånn der Homer Simpson. Ja, ja. Nei! Jeg vil ta den til, jeg likte den. Let's go. Ja, da vet du det til neste gang. Du ligger vel bedre enn det her? Ja. Nei! Ja, ja, du ligger noen centimeter bedre enn det. Og der, ja. Sprekt. Nei. Jeg mistet alle balansen av dere. Oi, det blir nok din, ja. Jeg fikk litt sånn skogen-vibes, at det er sånn, og løsnet det litt. Ja. Etter vi har vært i tjukk skog ganske lenge. Ok, hvor i granskauen er jo... Det var høyt. Åh, sånn. Trappa er for kortvokste. Da har man liksom brukt tid og penger på det, og så skal du bare stå på siden av den. Ja. Den her var høy. 170 meter! Hæ? Det hadde vært noe annet om vi hadde vært forberedt på det. Vi trodde vi skulle dra og spille en ny Jørstadbane. Ja, ja. Så, sola går... Hvor mye er klokka, egentlig? Den er 10:30. Ta den på nytt, Petter. Gikk den kanskje litt for langt, den? Det var første kast dit, sant? Ja. Ja. Oi! Ja, men den ligger mer åpent. Jeg bare legger meg på flata her, jeg tror. Nei. Oi, det var jo egentlig ganske perf. Fjerde kastet hit, første når jeg spiller blind. Det er ikke dårlig, altså. Jeg tror ikke det, altså. I hvert fall på 170 meter blindt. Det... Ja, vi spiller pargolf sammen. Ja, det gjør vi jo. Oi, det er nesten... Oh. Ei. Det er andre kast, ass. Det er det. Wow! Fucking sad. I got attacked by a tree! Ja! Du ser jo ikke kurven engang på GoPro'en, tror du. Nei, det... Jeg aner ikke om det der er bra eller ikke. Åh, den er lang, Petter. Nei, det er ikke det, vet du. Eller kanskje... Nei. Jeg tror faen den kommer seg igjen. Ja. Det blir litt sånn hastegolf. Ja. Da tok du den 10 meter, nå. Bare... Oi, den var fet. Oi! Bare gå for Mando-safen, da. Eller Mando-acen, for så vidt, også. Det går også fint. Åh, jeg tror den ligger faktisk ganske bra. Peneste trippel-mandoen jeg noensinne har sett, tror jeg. Ja. Se på den! Oi! Se på den!
Ja, ikke greit da. Parkered. Da avslutter vi Petter med en birdie. Nei. Hva faen, jeg skal klare det. Ja! Overraskende bra bane. Veldig tight noen steder, og vi var ikke forberedt på å spille en skogen-lignende bane i dag. Pluss to i pargolf. Blindt. Ja, men uansett. Jo, tar det. Thank you boys for watching. Appreciate, as always. Hvis du har kommet så jævlig langt, så love you. Hei da!